Kom inn. Annelise er 81 år gammel, men hun har en interesse som ikke er så typisk sånne som hun, nemlig fotball og FKH. Men hvorfor liker hun så godt FKH? Og hvor lenge har hun fulgt med på de? Fra starten, 20 år. Så jeg følger de opp. Jeg går på kampene, heier på de supporter, leser alt om de i aviser, på nettet. Får med meg det meste. Hva skyldes denne interessen for FKH? Det er jo vår klubb i Haugesund. Vi har jo bare FKH i Eliteserien. Men jeg liker Haugar òg. Og det er min klubb fra første av. Så når de gikk inn i FKH, så fulgte vi med der. Det betyr veldig mye. Gleder meg til helgen. Nå når jeg er blitt alene òg, mannen min død, så ser jeg frem til hver helg når det er kamper. Jeg var så glad i Per Morten Kristiansen, som var keeper her i alle år. Jeg var veldig glad i han. Men så kom PK, som jeg sier, han unge som har nå, Per Kristian Våre. Og han er så flink. Ja, nå skal jeg flytte på Hollenderhaugen, som ligger bak Søramålet på stadion, hvor de bygger. Og der skal jeg bo i 3. etasje, så da får jeg terrasse mot stadion. Ha det bra! Heia FKH!